SmartArt et verktøy som innebygd i Microsoft Word som du kan visualisere og fremstille din informasjon og dine ideer grafisk til andre. Her det egentlig bare oppfinnsomheten din som setter grenser, men det også sånn at øvelse gjør mester i å bruke grafiske figurer til å formidle ditt budskap. La oss titte litt på hvordan det fungerer. Du går inn på skillekort Sett inn, og så går du på knappen som heter SmartArt. SmartArt den finner du både i Word og PowerPoint og Excel. Vi skal titte på hvordan du kan gjøre det inne i Word. Og det mange kjenner det som, det hierarkier, at man bygger opp hierarkier og viser hvordan organisasjonen bygd opp. Vi kan også ha forskjellige typer prosesser, og man kan også ha opplisting av informasjon. Vi har også noe som heter relasjoner, ting i forhold til hverandre, og pyramider. Jeg skal prøve å vise noen eksempler her til deg nå. Nå skal jeg velge dette alternativet, og her det sånn at jeg kan skrive inn et budskap. Når jeg har skrevet inn tre ting i disse kulepunktene borte til høyre, nå kan jeg enten trykke på Enter, eller så har jeg alltid mulighet til å høyreklikke og velge legg til figur, og så kan jeg velge om den skal legges til før eller etter det merket objektet. Men man kan også skrive mer her inne, så hvis jeg nå går inn og skriver video, så har jeg forklart innholdskomponentene i MOOC-studier på Høgskolen i Østfold. Her har jeg også muligheten til å bruke bilder, så hvis jeg trykker her på dette bildeikonet, så går jeg automatisk inn i forskjellige bildeinnhentingsmuligheter fra egen datamaskin, fra stockbilder eller fra nettet. Og så kan jeg lete fram bilder som illustrerer det samme. Nå har jeg satt inn tre bilder, kan vi sitte en gang til hvordan jeg gjør det. Jeg går inn her, klikker bilde fra stockbilder, og så går jeg på ikoner, og så skriver jeg, nå skal jeg ha video. Og så finner jeg et ikon som skal representere video, for eksempel denne, og så trykker jeg på sett inn. Og så har jeg fått en visuell fremstilling av innholdskomponentene i nettbasert undervisning på Høgskolen i Østfold. Her et annet eksempel med å bruke krets. Jeg trykker inn krets, og så velger OK. Og så putter jeg inn det jeg vil ha. Her har jeg skrevet inn nettkurs, evaluering, og så går jeg inn og skal skrive revidering. Her kan jeg velge om jeg skal skrive det i selve bildet, eller her borte. Her det to sånne kulepunkter jeg ikke trenger, de kan jeg rett og slett bare gå inn og slette på denne måten, og så har jeg den kretsen jeg måtte ønske. Så skal vi se litt på hvilke andre muligheter man har dere, for her finnes det mye forskjellige utseende. Vi kan gå nedover her, og så kan vi se mange forskjellige forhåndsvisninger av hvordan dette kan bli senest ut. Vi har også muligheten her på å velge andre farger. Så her har vi forskjellige fargevalg vi kan putte inn i taksonomien vår, eller vi kan egendefinere dette her selv hvis vi måtte ønske det. Hvis jeg går inn her, så kan vi se med forhåndsvisning andre måter å fremstille dette her på. Og vi må passe på at vi ikke mister budskapet, da, at det fortsatt kommer fram det vi ønsker med det vi holder på å vise. Så her finnes det flere muligheter. Jeg tenker jeg går for denne i dette tilfellet. Dette var en kjapp introduksjon til SmartArt. Jeg håper du ser mulighetene som dette kan brukes i kommunikasjon.